Lønn er litt for arbeidslivet som sex er for samlivet. Det er lett å se, lett å forstå og lett å telle. Og begge deler føles intimt. Hvor mye tjener du? Det er da en privatsak. Lønn og sex er veldig viktig, og hvis de er utilfredsstillende, kan hele forholdet være i fare. Så hvilken lønn fortjener du? Og hvordan får du maks uttelling på neste lønnsforhandling? Lønn er viktig. Lønn står for 70% av utgiftene til gjennomsnittlige norske arbeidsgivere. Og lønn er veldig relevant når vi ser etter nye muligheter. Enkelt sagt kan du si at vi slutter fra dårlige ledere og dårlige muligheter, og til høyere lønn. Her i Norge er imidlertid lønn i aller høyeste grad et kollektivt spørsmål. I Norge har vi ikke noe lovverk som direkte regulerer lønnsdannelse eller lønnsnivå. Men vi har et arbeidsliv som i stor grad er organisert. Og det gjør at tariffavtaler, og dermed også frontfagsmodellen, regulerer lønnsnivået. Frontfagsmodellen går ut på at man forhandler først i konkurranseutsatt industri, og dette påvirker lønnsdannelsen i resten av arbeidsmarkedet. I tillegg er det også rom for individuelle lønnsamtaler. Arbeidsgivere vil ofte helst unngå individuelle lønnsamtaler. De vil helst at du godtar første bud uten spørsmål. Så hvis du vil ha en individuell lønnsforhandling, så må du nok be om det. Det er ikke tilfeldig hvilke ansatte som ber om en individuell lønnsamtale. Ifølge økonomene Linda Babcock og Sarah Leshever er menn 4 ganger mer sannsynlige enn kvinner til å be om en lønnsforhandling. Ifølge flere studier er det dobbelt så mange kvinner som oppgir at de misliker å forhandle om lønn sammenlignet med menn. Når menn blir bedt om å finne en metafor for lønnsforhandlinger, tenker de på sport og sier gjerne at det er som en brytekamp. Når kvinner får samme spørsmål, sammenligner de prosessen med å gå til tannlegen. Forskning viser at kvinner faktisk blir strengere bedømt hvis de er harde i forhandlinger. De blir sett på som kaldere og mer krevende. Samtidig viser forskning også at vi alle overvurderer hvor strengt vi blir bedømt hvis vi forhandler hardt. Du kan gi en del gass og allikevel bli godt likt. Hva forventer du egentlig i lønn her hos oss? Akkurat det spørsmålet der kan være utrolig vanskelig å svare på. Vi vil jo alle ha en lønn som er rettferdig, rimelig og konkurransedyktig. Men hvor mye er egentlig det? Vi aner jo ikke hva kollegaene våre tjener. Burde ikke noen gjøre dette litt lettere for oss? Lønnsåpenhet er transparens og også innsikt i lønnsnivåer som er på de ulike virksomhetene. I stedet for offentlige og statlige virksomheter så er det ofte stor transparens og innsyn i hva slags lønnsstatistikk og lønnsnivåer vi har, men kanskje ikke så stor åpenhet i det private næringsliv. Og det er ofte der vi møter de største utfordringene når det gjelder spørsmål rundt lønn. Lønnsåpenhet er bra fordi at det skaper tillit og ro hos deg som arbeidstaker. Du har en forståelse og innsyn i hvorfor du får den lønnen du skal ha, og det gjør at du som arbeidstaker får en bedre ro og slipper å bruke tiden din på å diskutere sånne type spørsmål. Lønnsåpenhet høres veldig fint ut, men det bringer også med seg noen ulemper. For hva skjer hvis halvparten av oss får vite at vi tjener under medianen for vår organisasjon? Hadde du syntes det var ok? Bedre enn gjennomsnitteffekten, den handler om at vi ofte tenker at vi er bedre enn gjennomsnittet, det ligger jo litt i navnet. Så for eksempel hvis du spør sjåfører om å vurdere hvor gode de er til å kjøre bil, så vil de fleste si at de er nok litt bedre enn gjennomsnittet. Problemet med bedre enn gjennomsnitteffekten er at det er jo matematisk umulig, rett og slett. Hvis alle er bedre enn gjennomsnittet, så vil gjennomsnittet bli høyere, og da vil ikke alle være bedre enn gjennomsnittet allikevel. Så det går rett og slett ikke an. Nettopp! Og lykke til alle HR-medarbeidere der ute når dere skal forklare halvparten av Norges befolkning at lønnen de fortjener er litt under gjennomsnittet. Men så står du der da og skal be sjefen om høyere lønn. Hvordan er det egentlig best å gå frem? Det kan være lurt å be om litt mer lønn enn det man egentlig vil være fornøyd med. Det aller viktigste det er å ha gjort hjemmeleksa si, stille forberedt, ha undersøkt hva slags lønn er det rimelig med å forvente i denne stillingen her. Du bør liksom møte med et åpent sinn og være villig til å forhandle på en ordentlig måte. Og så må du huske på å ivareta dine egne interesser også, selvfølgelig. Her er 3 tips til hvordan du kan naile din neste lønnsamtale.
Hvis du bryr deg om mer enn bare penger, så forsøk å inkludere flere elementer i forhandlinga. Hva med en ekstra ferieuke eller støtte til etter- og videreutdanning? Hvis det er flere elementer å forhandle om, er det lettere å finne løsninger for alle. Mange opplever lønnsforhandlinger som opprivende og frustrerende. Noen blir sinte. Dette er forståelig, men ikke veldig klokt. Studier viser at de som blir sint, får dårligere utfall i forhandlinger. Og ikke glem BATNA! BATNA står for Best Alternative to Negotiated Agreement, altså det beste utfall du kan få utenfor den aktuelle forhandlingen. Tenk på det som et kortspill. Å forhandle om lønn med bare ett jobbtilbud på bordet er tøft. Alternativet ditt er ingen jobb. Men hvis du har flere jobbtilbud eller en god fast jobb fra før, så er det du som sitter med alle de gode kortene på hånda. Målet med en lønnsforhandling må alltid være at begge parter får en avtale de lever godt med. Arbeidsgiver er avhengig av sunn økonomisk drift, og du trenger en lønn som gjør at du slutter å tenke på lønn. Så enkelt, men så vanskelig. Bruk triksene du har lært her. Stå i det. Stå på kravet. Lykke til!